Jeg kan ønske dere hjertelig velkommen til et eksklusivt webinar for skoleledere i Asker kommune, som også denne gangen skal bygge videre på tematikken omkring dybdelæring og modulen til Utdanningsdirektoratets støttepakke. Vi har i dag med oss to personer fra Asker kommune som kommer til å gi noen praktiske innspill. Og vi har også med oss professor Øystein Gilje, som kommer til å gi et bredere faglig innspill i dette webinaret. Dere vet at det finnes også en mulighet til å stille spørsmål underveis i enten chat eller i det som heter question and answers. Webinaret kommer på en måte å ha to deler. Den første delen kretser rundt et praktisk eksempel, og det kan være at dere har spørsmål etter det. Så for så tar vi en liten runde med spørsmål når vi er ferdige med det. Og så vil den andre delen være mer preget av en forelesning med Øystein Gilje, og vi kommer også til å ha noen spørsmål etter dette. Tematikken her er vurdering. Både med tanke på ny forskrift, men ikke minst vurdering for dybdelæring og vurdering i fagfornyelsen. Og vi skal starte i praksis. Og vi skal gi ordet til Marie Ydstø Olavsen, som skal gi oss et praktisk eksempel på hvordan man kan bruke digitale ressurser i vurderingsarbeidet. Vær så god, Marie. Tusen takk, Bjørn. Jeg skal, kanskje før jeg deler, skal bare si kort hvem jeg er. Jeg jobber på Hvalstad skole, er lærer der, og så jobber jeg deltid som digital veileder i Asker kommune. Det jeg skal snakke litt om i dag, det er et eksempel på bruk av video når man driver med underveisvurdering. Og snakke litt om underveisvurdering i form av både egenvurdering og også hverandrevurdering. Jeg vet at Øystein kommer til å kalle det for kameratvurdering etterpå. Og Øystein kommer til å snakke litt mer om et faglig grunnlag på det med egenvurdering og hverandrevurdering senere. Men jeg skal også fortelle litt om hvordan læreren, eller hvordan jeg som lærer støtter elevene i denne prosessen her. Sånn. Og også dette med hvordan elevene har vært med på å medvirke, både til å lage kriterier for vurderingen, og selvfølgelig medvirker i sin egen og andres vurdering. Først hadde jeg bare lyst til å si litt om at det eksempelet jeg trekker fram i dag, det kan også det kan gjøres i mange forskjellige sammenhenger, på en mer komplisert måte og på en enklere måte. Men hensikten er å vise et eksempel med hvordan man kan bruke video, hva som blir hensikten med det. Og det første jeg hadde lyst til å si, det er det at når jeg brukte video, altså dette er et eksempel hvor de skulle lese i engelsk, som jeg skal forklare litt mer etterpå. Og det å lese i engelsk eller lære seg et nytt språk, det handler ofte om hvordan ordene former seg i munnen, hvordan du bruker munnen til å forme nye lyder som vi ikke har i vårt eget språk. Og da kan video være kjempenyttig, for da kan man se selv hvordan munnen former seg når man skal uttale bestemte lyder. Da. Så i dette eksempelet her sånn, så er det ord med for eksempel med TH, sånn som thing eller with. Så da er jeg modellert for elevene først og øvd med de først, før vi har gjort, før de har gjort selve innlesningen og vurderingen. Men som en liten bakgrunn til dette med å gi og få respons, som er en del av hverandrevurderingen, så hadde jeg lyst til å fortelle, fordi den klassen jeg skal snakke om, de går i denne perioden i 5. klasse, når jeg snakker om eksempelet, men i 4. klasse, så snakket vi mye om og øvde mye på det med å gi og motta respons. Og da så vi en video fra en lærer i USA som viser et eksempel om en gutt som heter Austin. Han er 6 år, og hans klasse fikk i oppdrag å tegne en sommerfugl. Og Austin, han startet med bilde nummer 1 øverst til venstre og var egentlig ganske fornøyd med den. Men så fikk han noen konkrete tips fra sine klassekamerater. Og det var for eksempel, hvis du gjør de øverste vingene mer spisse og litt lengre, så ligner sommerfuglen din enda mer på den du forsøker å etterligne. Og da kom han til bilde nummer 2, og sånn fortsatte det. Og til slutt så klarte Austin 6 år med hverandrevurdering, med konkrete, direkte tilbakemeldinger,
og tegne bilde nummer 6 nederst til høyre. Og det synes jo mine elever var i 4. klasse den gangen var ekstremt imponerende, men også samtalte en del med det her og styrken i å få respons av noen nye øyne på arbeidet ditt, og at det kan løfte arbeidet ditt. Og i den sammenhengen så snakket vi også om det med å skille mellom person og situasjon. At det, når du får en sånn tilbakemelding, da, så går det på produktet ditt, på arbeidet ditt, for å gjøre det bedre. Og en viktig ting her sånn, var at den som mottar respons, må ikke følge rådet den får. Det ditt arbeid, så du bestemmer det, du som eier det. Så det var en liten bakgrunn for hvordan vi hadde jobbet med respons i forkant av dette. Så til oppgaven som elevene fikk, så var det sånn at vi jobbet parallelt med veiledt lesning både i norsk og engelsk. Og i engelsk så øvde vi på høytlesning utifra noen enkle bøker. Vi hadde fokus på intonasjon og uttale, men også som i norsk leseflyt og hastighet. Og så hadde vi en periode hvor vi hadde fokus på fonetiske lyder i ord med TH og forskjell mellom lyder med ord med bokstaven dobbelt V og enkelt V. Vi kommer litt tilbake til det etterpå. Men før vi startet med vurderingssituasjonen vår, så var elevene med på å medvirke til vurderingskriteriene. Så da kom jeg med læringsmålene først og forklarte hva oppgaven var. Og så kom vi fram til tre ting. Det var at jeg kan lese, eller jeg øver meg på å lese rolig og tydelig. Jeg klarer dobbelt ved enkelt ved lyden, jeg klarer TH-lyden. Og elevene skulle lese inn et valgt avsnitt fra en felles tekst, eller ta videoopptak da, og skulle deretter vurdere sitt eget arbeid og sin læringspartners arbeid. Her et eksempel fra en sånn bok. Her jeg streket under eller gulet under ord da, ikke sant? Altså the og things er jo ord med TH, og så har du servant og live with for eksempel, som er en litt vanskelig kombinasjon med enkelt V og dobbelt V, bare som eksempler. Så dette ble, gjennomgikk vi sammen i lesegruppe i forkant og så på skolen, og så gjorde de opptaket hjemme. Bøkene de var i utgangspunktet på nett, altså de lå på en nettside, og sammen med hvert avsnitt så lå det et lite lydopptak fra en av oss lærerne, sånn at elevene kunne høre hvordan dette kunne leses da. Og så var det noen elever som fikk det på papir, for de syntes det var litt krungelig å finne fram. Selve opptaket, det gjorde vi på Chromebooken vår. Og så lagret eleven opptaket sitt på Google Disk. Og senere så leverte de inn det opptaket de likte best fra perioden i Classroom, etter at de hadde eventuelt gjort endringer etter vurdering. Men jeg hadde lyst til å bare vise noen eksempler på, jeg har ikke noe opptak av elever som jeg kan bruke og vise dere nå, men noen eksempler på hva elevene har sagt da. Så her et eleveksempel med egenvurdering og med lærerstøtte. For mange elever trenger den lærerstøtten til hvordan de skal vurdere seg selv utifra kriteriene. For det som skjedde først da, når eleven så opptak av seg selv, det var at det var først litt flaut, og så syntes han at stemmen hørtes veldig rar ut, og så kommenterte han sveisen sin, og at det var en medelev som var kommet med på videoen i bakgrunnen, og når den var landet så kunne vi se opptaket en gang til, og da var det første fokuset på det eleven ikke fikk til. Så jeg prøvde å si sånn, ja, men hva er det du er fornøyd med, ikke sant? Men når vi hadde snakket om det, så er dette et eksempel på hvor eleven gjør egenvurdering på noe som kan bli litt bedre. Og det er at eleven sier at jeg hører at jeg sier den samme lyden både på live og på with. Og eleven uttaler dette som live, uttaler live som live. Og så sier eleven selv, men jeg får det ikke helt til. Og da så vi sammen på videoen hvordan munnen formet seg på videoen, og så kunne vi øve litt sammen, så speile litt av det jeg gjorde, og så prøvde eleven igjen og tok et nytt opptak og fikk det til etter å ha øvd litt grann. Fordi at han skjønte litt mer hvordan han skulle endre plasseringen av lyden i munnen ved å se det her på videoen.
Og her et eksempel på hverandrevurdering, som, hvor det to læringspartnere som sitter sammen. Og så det da elev her nå som i vurderingsfokus, eller i responsfokus. Så læringspartneren og eleven sitter og ser på elevens video. Og så sier læringspartneren, jeg ser jo ikke tunga di mellom tenna og peker på videoen. Og grunnlaget for, bakgrunnen for det var at vi har øvd på den, teknikk som jeg kalte for tunga mellom tenna i felles i klasserommet for ord med lydene for TH. Og så svarer eleven, å ja, ja, men det ser ikke jeg heller. Da skjønner jeg hvorfor jeg ikke får det til. Og da refereres det til ord som with og think. Og læringspartneren sier at det høres ut som du sier think i stedet for think. Og læringspartneren legger veldig stor trykk på TH i things og stikker tunga langt ut mellom tenna for å virkelig vise hva han mener. Da. Og da svarer eleven, ok, takk, jeg skal øve på det før jeg gjør et nytt opptak. Og så det en sånn lærersamtale, altså jeg har en lærersamtale med denne eleven da. Men i forkant av det har jeg lyst til å bare si at når organiseringen sånn at elevene sitter litt sånn litt for seg selv og litt sammen og de vet hva de skal gjøre og ting organisert og tilrettelagt for dette her i forkant, så frigjør det veldig mye tid for meg som lærer til å gå rundt og veilede. Så dette et eksempel på en samtale som da skjer litt sånn spontant i klasserommet, fordi vi da har tid til det. Og så spør jeg eleven, hva synes du at du fikk det denne gangen? Vi har litt sånn videoen foran oss da. Hva synes du at du fikk det denne gangen? Jeg synes det høres mer engelsk ut, svarer eleven. Det noe mer du synes bra da, med opptaket ditt? Jo, jeg synes at når Line sa at jeg ikke hadde tungen mellom tennene, så jeg det jo med en gang, sier han og henviser til videoen, peker på videoen. Og da var det mye lettere når jeg skulle gjøre opptaket på nytt. Og så spør jeg, hva synes du kan øve mer på da? Altså det der med tunga har jeg skjønt nå, så mener han ord med TH og så videre. Men det med den V-en, det får jeg ikke helt til, så det må jeg øve litt mer på. Og i etterkant av den her perioden, for vi gjorde dette her flere ganger og øvde på det, og det klart at vi måtte jo selvfølgelig øve på det tekniske med å ta opp video også, men det som jeg hadde veldig lyst til, det var jo etter et halvt år å på en måte gjøre det på nytt igjen, sånn at elevene kunne se mulighet for å se progresjon. Dette var i høsten 2020, og et halvt år etterpå så skjedde det jo litt andre ting i fjor i mars. Så det fikk ikke vi gjort. Men den muligheten til å kunne se progresjonen over tid, fordi, i hvert fall hos oss i Askerskolen, fordi vi kan lagre produktet vårt på disk, eller elevene kan lagre det på disk, og eie dette her produktet i, gjennom hele skoleforløpet, også helt opp til ungdomsskolen. Så kan man trekke dette her fram kanskje hvert halvår, eller noen ganger i året, kanskje hvert skoleår, og gjøre en lignende oppgave på nytt. Og så kan de se selv, hva er det jeg har fått til nå som jeg kanskje ikke fikk til før. Og det synes jeg, det hadde jeg hatt veldig lyst til å prøve igjen. Og så hadde jeg lyst til å si at det å jobbe med samme strategi eller metode, altså dette med å gi og motta respons, dette her med egenvurdering, og eller dette med å bruke video i denne sammenhengen, det å gjøre den samme strategien flere ganger, sånn at elevene får trening i det, så tenker jeg at elevene får liksom erfaringer med å mestre noe også, og får en liten bilde av seg selv hva de mestrer, og se litt mer hva er det jeg skal øve på, det blir mer konkret for dem da. Så det var det jeg skulle si. Jeg vet at Arne skal vise noen eksempler på hvordan man kan se denne progresjonen over tid, altså verktøy og tanker rundt det. Da gir jeg ordet over til Arne. Tusen takk, Maria, for dette innslaget. Veldig interessant og veldig praksisnært. Som du allerede har sagt, vi skal introdusere en ny bidragsyter, Arne Bergan, som pedagogisk rådgiver i Asker kommune. Som kan si litt mer om hvordan dette kan gjøres og rammes inn. Vær så god, Arne. Ja, tusen takk. Og jeg har gledet meg litt til det her, ja, da, Bjørn, for det. For nå skal jeg få lov til også få dele noe helt konkret fra mine erfaringer også som lærer.
noe som jeg brenner for i den sammenhengen her. Og jeg kommer til å vise noen eksempler på det der med at elevene skal få se sin egen progresjon og reflektere over sin egen progresjon. Og jeg tror at det, og opplevd selv da, som lærer, at det er veldig viktig for å skape motivasjon over tid. Og på den måten kunne se rett og slett litt mer av poenget med skole, da, for å si det litt sånn der flossete enkelt. Men jeg tror det er særlig de årene jeg jobbet flest år på mellomtrinnet, så jeg det at det var veldig nyttig for mange elever. Og jeg skal snakke om underveisvurdering i lys av elevmedvirkning og progresjon, som liksom å ha eleven som en aktiv part i det her, som jeg har lyst til å se spesielt på. Av tre eksempler, som sagt. Og til slutt, en kanskje noe dristig antagelse, som jeg nevnte før vi startet, som lærer som driver erfaringsdeling, og som rådgiver, så tenker jeg at jeg har lov til å komme med noen antagelser som kanskje professorer og forskere må være litt mer forsiktige med. Men det jeg starter med her i dag, det er jo bare å minne om det at veldig mye av elevenes arbeid ligger nå i en disk. De har ennå noen kladdebøker og arbeidsbøker, men det er klart mye av det som har foregått på papir og ligger i permer og sånn, ligger nå i en stor disk som kanskje kan virke litt sånn svær å forholde seg til. Og da kommer det også med noen tips til hvordan kanskje man kan bruke det her nyttig. Og når jeg snakker om disk, så ligger jo alt som de leverer på Classroom i disken, bare for å unngå noen misforståelser eller noe sånn knyttet til det. Det første jeg vil vise, det er et eksempel som jeg har fått lov til å være med og gjøre med elever her i Askerskolen. Og det er å rett og slett lage en nettside hvor elevene fikk bygge opp en kjapp liten nettside med læringsstrategier som de liker å bruke, læringssider som de liker å bruke. Og så til slutt, som kanskje har mest med den egenvurderingen nå, det at de gikk aktivt inn og valgte noen arbeider i ulike fag som de hadde lyst til å trekke fram. Altså dette arbeidet, det er jeg veldig fornøyd med i den siste halvåret eller den siste perioden, alt ettersom hvor hyppig man tar fram en sånn nettside. Jeg vet at det er en del lærere som prøver ut det her, som har holdt på ganske lenge, med at elevene på en måte har et sånt læringssted, da, der de blant annet henter opp noe fra nett. Jeg har tatt med siden her, sånn at jeg kan se det litt bedre. Og den gjengen her, den fikk hente noen og la en lenker til nettsider som de likte å lære i. Og det var litt av poenget her også, da. Det å skape den godfølelsen på læring. Altså, dette liker jeg, dette merker jeg er bra for min læring å bruke. Og den gjengen her var på 6. trinn, så de hadde lært masse om læringsstrategier, og det var veldig naturlig at de fikk trekke fram kanskje de tre favorittlæringsstrategiene, og ikke nok med det. De gikk ut på nett og fant et godt sted som de ville anbefale andre til å lære den læringsstrategien sin, da. Altså som de lenket til på den siden. Jeg skal ikke gå videre ut i verdensveven akkurat nå, men det var veldig morsomt å se elevene da velge ut dette. Og så fikk de da bygge inn, som det heter så fint, på Google Nettsted, en oppgave som de har gjort. Og det var jo litt interessant, da, for da fikk de også se at når jeg åpnet nettsida, så sto det en hengelås der. Og det betydde at de måtte dele det med læreren sin før læreren faktisk så det. Så lærte de litt rundt det også. Men da var jo refleksjonen, hva er det jeg velger ut, og hvorfor velger jeg ut nettopp disse arbeidene? Og jeg vet at en del bruker det her til blant annet å forberede en utviklingssamtale, sånn at læreren kan se litt hva eleven er spesielt opptatt av i en sånn samtale. Og så er det alltid to be continued. Altså dette her er jo en sånn sted som kan tas fram med jevne mellomrom for å stoppe opp og tenke gjennom og videreutvikle. Så vi har sett mange versjoner av sånne sider etter hvert, og jeg skal vise en til snart her. Og den ser sånn ut, og da snakker vi kanskje litt mer progresjon, i hvert fall muligheter for det. Fordi den siden her, den tar og først og fremst ser på skriftlige arbeider, som du ser at eleven har bygget her, med en refleksjon ved siden av, en egenvurdering ved siden av.
Og da det jo nyttig å si at læreren har nok drivet ganske mye sånn muntlig og kanskje skriftlig underveisvurdering i arbeid med selve teksten. Og så har eleven løftet den inn på en nettside med en fin, liten refleksjonstekst ved siden av, som en egenvurdering. Her ser du at eleven sier «Jeg liker å lese og skrive faktatekster, og jeg liker å sette inn bilder». Det var gøy å finne kule bilder som passet til teksten, og det var vanskelig å finne mye informasjon til setningene, men lett å finne litt. Og det kan være sånn som en gjør med jevne mellomrom for å øve opp den refleksjonen over eget arbeid på en positiv og god måte. Her har du en faktatekst om Queen. Og så tok læreren og sa, her er en fortelling om jegeren. Jeg kunne gått inn på selve fortellingen, for det ganske kult, for der ligger det sånn tilbakemelding og underveisvurdering i selve teksten. Men jeg kan jo ikke vise alt i dag, så nå var det at eleven dro frem det, og så fikk en 3-2-1 som vurdering for læring, teknikker, ikke sant, for å reflektere over det. Og til slutt, eller en gang iblant, så får kanskje elevene beskjed og da at de skal finne noe som viser progresjon og snakke om progresjon. Og det som er fint med det eksempelet her, det at det så, du trenger ikke lese tekstene for å se progresjonen til eleven. Fordi her har du en tekst til venstre, Hål i den ville vesten, og en tekst til høyre, Jegeren. Og det er jo helt tydelig at de har lært om struktur og avsnittsindeling og så videre i den perioden og det arbeidet. Det kan jo avsløre at det her er 3. og 4. trinns tekster, hvis noen lurer på det. Og eleven har fått en liten sånn refleksjonstekst. Jeg valgte 2 fortellinger. Fordi da ser jeg at jeg har lært innledning, hoveddel og avslutning. Og sånne ting da, det jo, og da vil jeg jo si at det her er jo barneskole, og da vil jeg si at jeg har gjort noe lignende i større skala på ungdomsskole. Når jeg jobbet på Hovedgården, så hadde jeg blant annet naturfag, og da hadde vi ikke Google nettsted, da hadde vi It's Learning, men da hadde elevene altså 5 rapporter og 2 logger, og så når vi kom i siste periode av året, så skulle de velge ut noen av dem, og skrive en refleksjonstekst om hvordan de har lært da det siste året i forhold til skriving. Så det vil vise hvordan man, og så er det noen som sier at Google nettsted, det må være fryktelig avansert å sette i gang med. Og både ja og nei, men jeg anbefaler mange lærere som driver med det, vil jo si at akkurat den siden her, den kom jeg på besøk til en skole og skulle ha 2 sjettetrinns klasser og utviklet, og jeg ble jo forbløffet over hvor bra det gikk. Jeg tror vi hadde 45 elever som hadde oppgående nettsider med både 3 utvalg og flere utvalg på de 3 kategoriene her i løpet av 70 minutter. Så det fungerte sånn, og da var jeg ganske ny og fersk med arbeid med Google nettsted. Så det kan være en fin måte, en må ikke bruke det på den måten, en kan gjøre det på andre måter også, men det å også stoppe opp og se litt tilbake og velge seg noen av de arbeidene man har gjort og reflektere over læring, sette noen ved siden av hverandre som viser deg, litt som sommerfuglene kanskje, til Marie Stad, det synes jeg er en veldig fin måte å jobbe med det på. Og så trenger jo ikke vurdering for læring være så avansert i det feltet der, med å se lengre perioder. Det kan være en liten beskrivelse av en økt på første trinn for litt siden, som jeg hørte en lærer sa, at de brukte en sånn veldig, dere som kan det her, graph of game, enn mange som kjenner til. Og læreren fant ut at da sitter elevene nesten nå 20 minutter med det, og da benytter læreren tida til å gå rundt og høre hver elev leser 2 setninger, gi en positiv tilbakemelding og fremovermelding, og skape relasjon, skape anerkjennelse, og rekker faktisk 15 elever i løpet av 20-25 minutter. Så vi må dra det ned på det nivået, tror jeg, det her med den dialogen, men å huske på det, at vi må prioritere det, det tror jeg er viktig, og det tror jeg Øystein kommer til å snakke litt mer om begrunnelsen om hvorfor vi skal prioritere det her
etterpå. Så lovte dere en liten sånn der dristig generalisering. Og jeg baserer den jo litt på erfaringer, både fra egen praksis, men også fra mange, mange skolebesøk. Og det, bare pass på at jeg håper ingen blir på en måte fornærmet av det, men jeg ser jo at barneskolens styrker er jo læring i prosess og hyppig underveisvurdering. Det skjer jo hele tiden, sier lærerne. Jeg er jo i kontakt med elevene, jeg er veileder. Ja, det er en veldig styrke, og de greier å motivere elevene i det arbeidet på den måten. Det som jeg synes kanskje mangler noen ganger, da, for å sette på spissen der, det kanskje at det mangler kanskje noe systematikk og noe knagge for elevene, så kanskje det blir litt fragmentert for elevene, det blir litt generelt, at de får ikke noen bildene av sin egen, at de faktisk ser at de har framgang. Et skriftlig arbeid fra 7. og et fra 5. og så ser du, oi, her har det skjedd noe. Sånne ting. Hvordan kan man bli bedre på det? Ungdomsskolen, de har en tradisjon for en veldig god systematikk knyttet til innlevering, oppgaver og da tester, og da selvfølgelig veldig ofte koblet til karakterer også, ikke sant? Problemet der er kanskje at progresjonen blir et tall, og det å forstå det tallet, en tallkarakter, eller at det kanskje får et veldig sånn summativt preg på vurderingen, i stedet for å ha et fokus på den progresjonen de har gjennom ett år med naturfagsrapporter eller 3 år på ungdomsskolen. Og hvordan får vi da kanskje litt mer av barneskolens kvaliteter inn i ungdomsskolen, og så kan barneskolen lære litt av ungdomsskolens kvaliteter i forhold til systematikk. Så det var det jeg ville ta og legge ut til slutt, så at man kan ta gjerne og diskutere litt den tosidigheten der, for jeg tror man kan lære av hverandre og bli enda bedre. Det var det jeg ville si, Bjørn. Tusen takk, Arne. Veldig spennende og en god utfordring på slutten her. Hvordan kan barnetrinn og ungdomstrinn lære av hverandre? Vi har ulike kvaliteter. Og det er nesten rørende å se eksemplene du kommer med her, hvordan elevene selv forstår sin egen progresjon. Og jeg har tenkt å overlate ordet til Øystein Gilje, professor ved Universitetet i Oslo. Jeg har lyst til å be deg om at du kanskje i starten har en kommentar til disse praksiseksemplene, og så kommer du etter hvert til å gå over til å gi en mer teoretisk, systematisk bakgrunn for dette. Det kommer et spørsmål i chatten, men du skal få lov å først selv, Øystein, kommentere disse praksisvurderingene før vi slipper til et spørsmål. Vær så god, Øystein. Tusen takk, Bjørn. Jeg må bare aller først si at jeg synes det er utrolig hyggelig å være her sammen med dere igjen. Det har blitt kanskje ikke en tradisjon før det er 3 ganger, men vi er jo i gang med sånn skreddersydd webinar for andre gang. Og det er veldig spennende sammen med dere i Asker. Jeg har lyst til å si helt innledningsvis at det er klart at når Marie først viser dette her, og Arne har tanker om hvordan man kan få til progresjon, hvordan barnetrinn kan lære av ungdomstrinnet og så videre, så er det praksiser som ligger, liksom, tror jeg, langt fremme i Askerskolen. Og så vet jeg at Askerskolen i Skole-Norge ligger langt fremme. Så egentlig vil jeg starte bare med å si at vi ser litt på fremtidens skole, egentlig, når vi ser på dette her i knyttet til webinaret, og knyttet til 2 tematikker jeg har lyst til å bare si veldig kort som en kommentar. Så er det fint at Bjørn tok opp dette med chatten igjen, for nå ser jeg at det kommer noen spørsmål. Men det tar vi altså etter at jeg skal snakke i 3 minutter. Tenk dere 4 cornerflagg på en fotballbane. Det som spiller sammen her i de 2 praksiseksemplene, det er 2 begreper på den ene banehalvdelen. Og det er rett og slett hverandrevurdering og læringsstrategier. Hverandrevurdering eller kameratvurdering sa Marie en del om. Jeg skal si litt mer om det ganske straks. Og læringsstrategier sa Christian Brandmo ganske mye om i det som var det første skreddersydde webinaret for dere i Asker. De 2 tingene får helt nye muligheter med teknologi. For på den andre banehalvdelen her, og de spiller jo ikke på en måte mot hverandre, de spiller med hverandre, der kommer altså teknologien inn. Og når da en forsker skal på en måte kommentere en praksisfortelling, så er det utrolig gøy å få egentlig det som vi kaller da empiri, eller dataene, direkte sånn som Marie presenterte det. Hun hadde jo rett og slett transkribert
hvordan elevene snakket når de ga hverandre vurdering. Og når jeg tenker at, oi, det her skulle vært spennende å publisere, så hadde jeg jo titlen, for hun ga den jo til meg. Så titlen på den artikkelen som egentlig Maria presentert, det hovedtitlen, og da bruker jeg et sitat. Jeg ser ikke tunga di mellom tennene. Om hvordan hverandrevurdering fungerer i språkfagene på mellomtrinnet. Det artikkel god nok, og jeg tror mange forskere vil ha lest det med stor interesse, fordi at dette har vært skrevet lite om i en norsk kontekst. De to tingene teknologien spiller inn her, det for det første hvordan video som et verktøy kan brukes når man skal få fram ulike sider ved en type kompetanse. Og akkurat i engelskfaget så sitter altså en bitte liten del av ferdigheten til å uttrykke ord riktig mellom tenna. Og da det veldig greit å kunne lage et bilde av det og få det på film. Det andre jo at teknologien, sånn som Arne viser oss det, den sitter i måten systemer kan dokumentere og systematisere elevens kompetanse over tid. Der henger læringsstrategi sammen med progresjon, og teknologien kan altså spille en viktig rolle. Jeg skal si mer om det etter hvert, men jeg begynte bare der, og så ser jeg jo at det har lagt på seg masse spørsmål, så da tenker jeg at jeg inviterer Bjørn inn igjen, og så kan vi sammen se på spørsmålet i chatten, og så kan vi finne ut litt hvem som kan ta og snakke. Og kanskje svare på de. Jeg tror kanskje ikke at jeg kan svare på det i farta. Det kan ikke jeg, Øystein. Vi har fått særlig et konkret spørsmål om man har noen maler eller oppskrifter for hvordan man lager slike nettsteder. Og det der har både Marie og Arne skrevet noen svar til alle sammen som kommer i chatten. Men jeg har jo kunnet tenke meg at Marie, kanskje er det du som kan gi også, eller Arne, gi et muntlig svar. Hva slags hjelp har lærerne til å lage disse nettstedene som Arne viste? Vi har en e-læring, altså en instruksjonsvideo, som kan hjelpe dere i gang med Google nettsteder, da, som Arne viste i sted. Den vet jeg at en del skoler har sett og jobbet med, men den kan sendes ut i etterkant til alle dere som her, sånn at dere kan bruke den. Og så kan kanskje Arne legge til noe der, hvis det var noe. Ja, og noen av dere kjenner til våre læringsløyper knyttet til, og da blant annet det her, vi har en læringsløype som heter underveisvurdering og samarbeid med digitale verktøy. Det kan jo være også en ting hvor hele personalet kan ta et felles fokus på hvordan man kan gjøre det her, sånn at det kan man vurdere, det kommer jo til neste år igjen da. Så man har flere nivåer av det. Mm. Tusen takk. Noen spurte igjen til spørsmålet, som altså var hva slags hjelp har man til å lage sånne nettsteder? Og her finnes det altså både e-læring og annen støtte å få. Vi har ikke fått andre spørsmål så langt, men jeg kan igjen minne om at det vil være mulig å stille spørsmål også i løpet av Øystein Giljes forelesning, eller mot slutten. Men jeg tenker at vi skal bringe inn forskeren, Øystein Gilje, eller utdanningsvitenskapen i det hele tatt. Og det den kan hjelpe oss med er nettopp å systematisere praksis og få noen systematiske begreper. Dette skal du kunne hjelpe oss med, Øystein. Vær så god. Jeg skal forsøke nå å sammenfatte det jeg skal si på rundt 25 minutter. Akkurat den perioden så er det litt vanskelig å følge med på chatten, men jeg tar en liten sånn pause på et sted hvor det naturlig mot slutten, og vi kan ta noen spørsmål til den første delen. Jeg vet at dere har jobbet mye med den nye vurderingsforskriften, og jeg skal si litt om det til slutt, og jeg sa litt om det i min lille kommentar helt til slutt i det foredraget som Christian Brandmo hadde hoveddelen av på det webinaret vi hadde for 8-10 uker siden. Vi skal altså begynne der hvor Marie og Arne på en måte slapp oss med sine praksisfortellinger. Og det jeg skal gjøre i dag er rett og slett at jeg skal ta litt historie, og så skal jeg prøve å si noe om en klasseromspraksis illustrert med en
annet praksisexempel av en annen lærer på en skole som ikke er i Asker. Men vi skal prøve å vise med det hva den læreren på en måte har fått med seg fra forskjellige perspektiver innenfor didaktikk og pedagogikk, slik at hun skaper en praksis i klasserommet sitt, som altså gir rom for å bygge elevens egen tanke om progresjon, om bevissthet rundt læringsstrategier, og ikke minst lage en kultur for å gi hverandre vurdering, eller altså kameratvurdering. Det er ingen andre utdanningspolitiske satsinger hvor forskriften og prinsippene for god underveisvurdering er så tett sammenvevd til teoretiske tradisjoner som dette området underveisvurdering. Internasjonalt finnes det to store tradisjoner. Den ene har et ganske sosiokulturelt perspektiv og startet som en slags protestaksjon i England på 90-tallet mot et sterkt testregime, hvor man bare målte ut hva eleven kunne ved å se på testresultat. Og dårlige skoler fikk ettersyn, det var undervisningsinspektører som gikk rundt, som sto bak i klasserommet og så hva lærerne gjorde som hadde dårligst resultat. Og det var nærmest et slags overvåkningsregime. En rekke forskere, blant annet to som heter Paul Black og Darlin William, de tenkte at det foregår en rekke ting i klasserommet som faktisk er god tilbakemelding. Men vi vet ikke så mye om det. Derfor så lagde de en slags litteraturgjennomgang av ca. 250 studier, og de kalte det Inside the Black Box. Dette, mine damer og herrer, er en av de absolutt store klassikerne innenfor vurderingsforskningen. Og selv om denne artikkelen nå er 25 år gammel, så er det, kan hende at dere har mye annet å lese, og jeg vet at dere har veldig mye annet å gjøre, men husk i hvert fall, og se gjerne over om dette er noe som man kanskje faktisk skulle ha lest, selv om det er så lenge siden. Den andre artikkelen, og den andre tradisjonen, det er rett og slett artikkelen til Hattie, sammen med en som heter Timberley. Vi er i vurderingsmiljøet på New Zealand. Vi er i det enorme arbeidet med det som ble visible learning. Synlig læring heter boka på norsk. Kom for 10-15 år siden. Kristin Halvorsen, når hun var utdanningsminister, gikk med den under armen og tenkte at her er Bibelen for å skjønne alt hva som virker i skolen. Selvfølgelig masse kritikk etter det. Men Hattie og Timberley sitt lille kakestykke i denne artikkelen, det er en liten bit av alt det store arbeidet. Altså et stort vurderingsarbeid hvor de definerer feedback. Og de kaller artikkelen The Power of Feedback. Men se på definisjonene. Og tenk på disse elevene som vurderer hverandre. Information provided by an agent regarding aspects of one's performance or understanding. Ja, det er ganske presist. Tenk tunga mellom tenna. Den er der. Det er altså tilbakemelding i Hattie og Timberley sin ganske kognitivt orienterte tradisjon. Men se på den andre artikkelen. We use the general term assessment to refer to all those activities undertaken by teachers and by their students in assessing themselves that provide information to be used as feedback to modify teaching and learning activities. I denne mye lengre definisjonen så kommer det sosiokulturelle elementet inn, altså at tilbakemeldinger skjer i et sosialt samspill. I det sosiale samspillet, der må det bygges en kultur for trygghet til å gi tilbakemelding. Det kaller noen forskere for ground rules. Vi må ha noen grunnleggende regler på hvordan vi faktisk gir tilbakemelding til hverandre. Og det har egentlig både Marie og Arne sagt en del om allerede, i hvert fall mellom linjene. Og alle de som er lærere vet jo at dette er viktig. Nå går vi til den norske konteksten. Og en av de som er viktig i den norske vurderingsforskningen, det er Siv Gamle. Hun har gitt ut en veldig god bok, ikke tjukk, Tilbakemelding for læring og utvikling heter den, kom for 7 år siden.
Hun tok da og oversatte Hattie til en norsk språkdrakt og ser da hva som fungerer når du skal gi tilbakemelding. Det fire forskjellige måter å gi tilbakemelding på. Det som ikke funker personnivå. Du kan ikke bare si om den sommerfuglen til Austin at den var veldig fin. Det blir ikke noen bedre sommerfugl da. Så det der, den var veldig fin, du var veldig flink, det personnivå. De tilbakemeldingene som fungerer, sier Hattie og Timberley, det på oppgavenivå, på prosessnivå og på selvreguleringsnivå. Og de praksiseksemplene vi har sett jo nettopp tilbakemeldinger på disse tre nivåene. Hvis vi så går til Black & Williams sin tradisjon, altså den mer sosiokulturelt orienterte, så har de lagt opp en ganske interessant tabell, som på en måte blitt standard for hvordan vi deler inn mellom hva læreren gjør, og hva elevene gjør, og hva du selv gjør som en lærende. Så helt til venstre her, så ser dere teacher, peer og learner. Og så ser dere at de tre horisontale overskriftene, det ligner veldig på Hattie. Where the learner is going, where the learner is right now, and how to get there. Men så ser dere at læreren har da ulike roller knyttet til de tre aspektene ved å gi underveisvurdering. Se på nummer 4, for det det vi snakker om i dag. Activating students as instructional resources for one another. Det ikke noe vi kan regne med at en 8- og 9-åring kan. Det må læres. Det må læres systematisk. Og det må læres med progresjon. Og det fører da til femmen. Activating students as the owners of their own learning. Tenk på eksempelet til Arne. Hva mine favorittlæringsstrategier? Det rett og slett en aktivitet som belyser det femte prinsippet til Black & Williams. Og når jeg da innledet med å si sånn at dere på en måte veldig, veldig langt fremme, så kan dere se gjennom disse praksiseksemplene rett ut fra Askerskolen, hvordan dere egentlig jobber etter dypt teoretisk forankrede prinsipper, i kanskje særlig den sosiokulturelle tradisjonen. Så dette altså et grunnlag for praksiser som formative. For jeg startet denne første delen med å si at det finnes nesten ingen annet utviklingsområde i norsk utdanningspolitikk hvor det teoretiske grunnlaget sammenvevd med hovedprinsippene og nemlig forskriften til opplæringsloven så tett som nettopp dette området. Forskriften til opplæringsloven på dette som har med underveisvurdering blitt endret mange ganger. Helt fra ca. 2009-10, hvor det kom inn første gang, til 2017, som jeg tatt med på toppen i svart. Da var det formulert i 3.1, 3.11, 3.11.1 og 3.12 prinsipper for underveisvurdering, og følger dere vertikalt nedover, så treffer dere på Black & Williams og Hattie & Timberley, og hvordan det formulert i teorien. Det som da skjedde fra august 2020, at underveisvurdering i fag lagt inn i 3.10. Og jeg vet at jeg snakker nå med type overlæring for en del av dere. Dette kan dere skikkelig godt nå. Men jeg vil bare vise dere, som jeg også gjorde veldig kort på slutten av innlegget til Christian Brandmo, hva som flyttet hvor. Altså paragraf 3.12. Elevene skal være involvert i eget læringsarbeid. Det blant annet å vurdere eget arbeid og egen faglig utvikling, flyttet til punkt A, og alt samlet i 3.10. Kan jo tenke at dette her liksom bare sånn som vi som driver på med forskning og sånne ting som det der interessert i. Men jeg tror det viktig at man som skoleleder også bevisst disse endringene, fordi det knyttet selvfølgelig til plassen eleven skal ha når det gjelder underveisvurdering.
Og så ser vi da rett og slett, som jeg sa I sted, at dette her knyttet til prinsipp 4 og 5 helt direkte. Og akkurat den delen mindre tydelig. Jeg sier ikke at den ikke eksisterer I Hattie og Timberley sin mer kognitivt orienterte vurderingsforskning, men den mindre tydelig når de skrev opp sin litteraturgjennomgang. Og da beveger jeg meg fra dette, og så skal jeg komme tilbake til forskriften helt tilbake til slutten. Men nå inn I klasserommet. Og det alltid farlig å skulle være en forsker som skal fortelle en praksisfortelling. Men jeg har fått lov til å bruke Camilla sin praksisfortelling. Hun jobber også på 5. til 7. trinn med matematikk blant annet. Jeg skal si noe om en som heter Neil. Han forsker og han egentlig gått av med pensjon nå. Han gått over 70 år. Men han har filmet en del tusen timer med videodata. Og så det sikkert mange av dere som drar kjensel på etternavnet Skemps. Richard Skemps, en veldig kjent matematikkdidaktiker, som for cirka 45 år siden skrev om to ulike forståelser av kunnskap. Disse tre skal jeg nå prøve å vise hvordan man I klasserommet, og ikke bare I forskriften, har en tett kobling mellom hva vi faktisk vet I forskningen, og hva som blir gjort I klasserommet. La oss ta hovedargumentet til Richard Skemp. Relational understanding and instrumental understanding. Det en helt fantastisk artikkel, og nå tipper jeg at dere sitter her og opprører litt, for her kommer jeg altså med artikler fra 90-tallet og fra 70-tallet, og Hattie og Timberley sin artikkel fra 2007. Men altså, forskning bygges lag på lag, og det jeg viser dere nå, det klassikerne. Og jeg prøver bare å overbevise dere om hvor godt de står. Og hvor mye vi skylder dem for det vi gjør I dag. Så jeg tatt med en veibeskrivelse fra Asker, eller til Asker, og nå vi jo bare samlet digitalt. Men dette kan dere jo veldig godt. 90 meter, ta til venstre inn Blindheimveien, 350 meter, ta til venstre inn Prestegårdsveien, og så videre, og så videre. Disse greiene her driver jo på å kjøre etter I ukjent landskap. Og dette bildet her, på det å følge en beskrivelse, en prosess, steg for steg for å få til et matematikkstykke, det har vært den instrumentelle forståelsen av matematikk. Den har funket, den ganske effektiv, men I det du tar feil og tar til venstre I stedet for høyre, for eksempel på den der avkjørselen til Sognsvann, så du ute å kjøre. For du aner ikke hvilket landskap du beveger deg. For der ligger den relasjonelle forståelsen. Du må rett og slett kjenne til og forstå hvorfor du gjør det du gjør. Da får du bygge dybden. Og da mister du ikke veien. Fordi at du kan finne veien igjen selv. Og ikke bare måtte starte på bånd igjen med å følge veibeskrivelsen. Det var en veldig popularisert versjon av Skemp. Jeg håper han tidligere. Dette igjen da, en sånn artikkel som helt fantastisk å lese. Det er ikke uten grunn at disse tingene sitert 10.000-vis av ganger. Så til Neil Mercer. Det var han med sinnssvakt mange timer videodata. Dette har jeg hentet fra for så vidt mange, men vi har lagd en oversettelse fiks på disse engelske begrepene som står I parentes. Dette dreier seg om det lille stikkordet jeg ga I sted. Ground rules. Hvilke type grunnleggende regler legger dere I klasserommet, bygger dere I læringsmiljøet for hvordan man skal snakke om læring og hvordan man skal gi tilbakemelding til hverandre? På en måte så kan elever, dette dreier seg om elevsamtaler, men boka som dere ser her dreier seg både om helklassesamtalene og gruppesamtalen. Man kan gi sånn veldig påståelige, kverulerende samtaler, vi kalte det på norsk. Man kan bygge på hverandre, men det alt for mye kanskje enighet og aksept. Og så det egentlig det som gode tilbakemeldinger. Når altså du kan bygge inn en slags kunnskap og argumentasjon, som blir tydelig når du gir tilbakemelding. Nå skjønner du med en gang sant, at dette krever jo to læringspartnere,
hvor begge i stand til å gi tilbakemelding. Det dreier seg både om å kunne forstå kunnskapen og gi tilbakemelding på, men det dreier seg også om å ha noen regler og strategier for hvordan tilbakemelding gis, og det må trenes opp. Du kan lese mer om det, fordi vi har skrevet en del om elevaktive arbeidsformer på våre sider på FIX. Den ganske ny, den store, store artikkelen inne i kunnskapsbasen vår. Og så lenker vi dere videre til samtaler som dere vet at dere har hørt om I mange andre sammenhenger. Så det var altså Mercer, og da vi en igjen. Og det Camilla. Camilla rigger dialog I klasserommet. Og det vet jeg at hundrevis av de lærere som I Asker også gjør hver eneste dag. Da gjelder det å sette kanskje elevene på riktig måte. Dere vil kjenne en masse av det Camilla gjør her, for det ikke noe helt spesielt. Men jeg bare synes at det et godt eksempel fra en annen skole. Læringspartner altså trent på å snakke fag sammen. I hver økt, uansett fag, så skal elevene hjelpe hverandre og begrunne hvorfor de har gjort de valgene de har. Og det ikke noe krise om noen sier feil. Og Camilla har lest Skemp. Det vet jeg, fordi at jeg har snakket med henne. Men det Camilla gjør, som også trekker inn den kunnskapen vi har fra Neil Mercer, sine tusenvis av timer med videodata om hvordan elever snakker sammen, det at Camilla ønsker å bygge en relasjonell forståelse av kunnskap I sine matematikktimer, men hun har også ideen om at dersom du skal få elevene til å være med på den kunnskapsbyggingen, så må du etablere noen ground rules. Det Neil Mercer sitt begrep. Da har jeg jo sagt at hoveddelen av dette her, det var rett og slett todelt. Dere har fått historien nå om hvilke to teoretiske tradisjoner som tar med seg prinsipper og som på en måte legger gulvet for hele den utdanningspolitiske satsingen som underveisvurdering og som har pågått en 10-12 års tid. Hvor det nyeste skuddet på stammen en reformulering av forskriften hvor du har samlet 4 punkter A, B, C, D I 3-10. Det tenkte jeg noen skulle se på. Og så den siste delen som jeg har hatt nå, det kanskje mest knyttet til å bare vise hvordan praksis I mange, mange klasserom faktisk bygger på ideer som ligger I 2 store forskningstradisjoner. Den ene initiert med en klassisk artikkel til Richard Skemp, og det andre I et ekstremt stort empirisk arbeid, hvor videodata har avslørt at elever som har såkalte samtaler som exploratory, de skjønner og skaper en bedre forståelse. Og den siste artikkelen, som heter Sarah Hennessy, har publisert I England nå, den viser også at de elever, altså man har tracket elevene på hvordan de testes og hvordan de gjør det på slutten på enkelte kunnskapsområder, og så tracker man det tilbake til videosamtaler på hvordan de snakket. Og da det elever som har utviklet gode ground rules, og det har de gjort sammen med læreren selvfølgelig, og har, hva skal vi si, måter å forstå hvordan de skal føre exploratory talks, de gjør det best. Så enkelt, sier Sarah Hennessy I denne artikkelen. Disse slidene får dere, og de ligger jo også på dette webinaret som vi nå har. Men dette her en sånn, det finnes masse sånne oppskrifter. Dette en av de, og dette den oppskriften som Camilla kjører etter. Den kan du gjerne bruke mer tid på, hvis dere har lyst til å ha et redskap på en måte, hvis dere vil ut og jobbe med dette opp mot lærerne. Så spør noen, kan du gi eksempler på hvordan man øver på utforskende samtaler mellom elevene? Og da tror jeg at en måte å gjøre det på å fastholde på en måte samtalen ved å få den skriftliggjort I samtavla. Da kan man se I de innspillene elevene har til hverandre hvordan man har argumentasjon. Men dette med ground rules, I det så ligger det rett og slett at læreren bruker tid på å forklare elevene. For eksempel hvis de går rundt og hører en gruppesamtale, og så henter de opp den gruppesamtalen, det samtalen gjør digitalt, henter det opp til en helklassesamtale, og så på en måte modellerer læreren I helklasse hvordan denne gruppen har hatt en exploratory talk, og forklarer forskjellen på det,
og det å bare sitte og krangle sammen på en gruppe. Det var et veldig enkelt svar, Terje, men jeg håper at det duger. Så ser jeg Arne har rakt opp hånda. Det betyr at jeg smetter deg inn før jeg da går på en veldig rask avslutning. Vær så god. Jeg synes du hadde et veldig fint eksempel. Samtaler, særlig ungdomstrinnet, har nok, kan ha mye glede av det med å få gode regler, men pass på å sette regler og rutiner for hva en god samtale er der, og det samme med læringspartnere, og det å, at det er en verdi i det å øve seg på det, at det er læring det å øve på det, det er ikke bare, oi vi har ikke tid til det, for vi skal lære en andregradslinging, ja. Så få integrert det tror jeg veldig viktig, så må jeg si det at den lille oversikten du viste, den tabellen med ulike spørsmål, den hang over plassen min, i hvert fall på Skøyen skole i 4-5 år, for å hente og lage noen spørsmål for å huske på å spørre på en litt annen måte. Så det mitt tips da. Spørsmålstilling. Ja, og jeg vet jo at sånne type verktøy og ting til å minne oss på hva vi bør gjøre, det har jo vært rundt det. Det som jeg prøver å bidra med å bare vise hvilke røtter det har nede i forskningen, og hvordan det egentlig tar ganske lang tid å etablere nye praksiser i klasserommet, og jeg tror mange har kommet langt, langt på vei i dette. Det siste punktet her tenkte jeg skulle bare ta, sant, at elevene utvikler et språk som gjør at deres tanker og utforskning virker meningsfullt. Da bruker Camilla mindre tid på vurdering i etterkant til å aktivt integrere vurdering i timene. Da blir vurderingen meningsfull og kan bistå til lærelyst og motivasjon. Og da er vi altså tilbake i de nye punktene i vurderingsforskriften. Dette skal jeg ta veldig raskt, fordi at det har dere sett før, dere har hørt det før, men jeg bare legger vekt på akkurat dette. Det er en endring, og det består blant annet av at lærelyst er tatt inn i formålet. Og så er det slik at det er samlet en ny bestemmelse som gjelder både samtale om faglig utvikling og samtale om sosial og annen utvikling. Det er også et viktig punkt i dette, men det har ikke vært hovedfokuset mitt her i dag. Her er hele opplegget, og dette er det jo vi særlig har sett på. Denne delen er på en måte den nye delen som jeg henviste til innledningsvis. Og dette er jo bare en fornying av det som lå i kunnskapsløftet, når vi da altså fikk kompetanseorienterte læreplaner og ikke innholdsorienterte læreplaner, slik som vi hadde i for eksempel 1997. Og så er det altså dette med å ha helheten i læreplanen, og da er vi tilbake til egentlig den første kompetansepakka. Grunnleggende forståelser av hvordan hele læreplanen skal tenkes inn i undervisning. Og så kjenner dere nå sikkert ganske godt utdannelsesdirektoratet sine sider, og disse slidene her sier jo egentlig i hovedsak, liksom bare prøver å highlighte hva som er nytt på deres sider. Og jeg tenkte jeg skulle avslutte med denne, for det er den vi egentlig har snakket om. Og denne kommer altså i 2020, etter at store internasjonale miljøer har arbeidet med underveisvurdering i fag, og med to ulike innfallsvinkler kommer frem til relativt like prinsipper, men hvor Black & William særlig har et blikk for hva elevene kan gjøre for hverandre, og hvor Neil Mercer og mange andre kollegaer i England har kartlagt dette gjennom videodata, og hvordan det skjer. Så med det så tenker jeg at jeg avslutter denne delingen, og så gir jeg ordet litt over til Bjørn igjen, som kanskje har fått sett litt mer på chatten her til slutt, slik at vi kan avslutte på en måte som kanskje klarer å konsolidere det vi har prøvd å si noe om i dag. Tusen takk, Kristian. Som vanlig, oppklarende og klarerende er det du sier. Jeg tror jeg skal ta meg den frihet og jeg vet ikke om jeg skal oppsummere alt sammen, jeg har ikke noe behov for å gjenta det du har sagt, men jeg vil så knytte noen kommentarer til det. En ting er at du henter opp Google Maps som et eksempel på en sånn instrumentell læring. Det er jo latviske lastebilsjåfører som kjører seg fast i en liten gate på Vestlandet, det er jo klassikeren på det, hvor galt det kan gå.
Og så det, så nevner du den dialogiske praksisen og klasseroms- eller samtaleregler, ground rules, som de snakker om, og det vel Neil Mercer også peker på, at sånne regler finnes jo i klasserommet, uansett om man har laget dem eller ikke. De fleste klasserom har et slags uuttalt regelsett, som ofte sier at alle elever må rekke opp hånda før de får si noe, det læreren som bestemmer hvem som kan snakke, og hvis en elev finner på å si noe lurt uten å rekke opp hånda, så blir noen ganger eleven ignorert, for, man, for det viktigste å rekke opp hånda. Det en sånn uuttalt regel. Og det var et spørsmål om hvordan man kan trene opp elever på det å jobbe, altså få gode faglige samtaler. Og der ligger det altså på samtavla, så ligger det en ressursmulighet for lærere. Hvis du går inn og så klikker du på nederst i startsiden, så står det «Vil du vite mer?» Og som lærer så vil du selvfølgelig alltid det. Og der finnes det også noen sånne råd til lærere hvordan man kan jobbe med å lage eller avtale sånne samtaleregler og gjøre elevene bevisste. Og det å skape en sånn bevissthet hos elevene for hvordan snakker vi sammen, hvem det vi skal lytte til, hva det som vesentlig, altså skal vi bare høre på de vi venner med eller den som eldst eller hva det og der finnes noen konkrete forslag til det. Og så finnes det en god del sånne konkrete råd. Altså, jeg har selv på min egen skole der jeg jobbet tidligere brukt bevegelsen som kalles cooperative learning. Spencer Kagan en amerikansk forsker som står bak dette. Det finnes en dansk person og det finnes en norsk hest om dette, som gir veldig konkrete råd for hvordan man kan trene elevene å snakke sammen. Eksempelvis sånn, sett på en klokke, la elevene snakke 4 stykker i ring, sett tid hver for bare 30 sekunder, eller en annen gang skal du be alle sammen om å notere et stikkord, eller gi tilbakemelding på en av de tingene de elevene lærer, eller snakker om. Altså, det finnes ganske mange sånne veldig konkrete råd, eller sånne strategier som man kan plukke opp, for hvis man ønsker å utvikle dette, med en dialogisk praksis. Som Øystein nevnte, så hadde vi et webinar i februar med Kristian Brandmo om selvregulering, og vi har hatt som bakteppe dybdelæring hele veien her. Og jeg synes at både praksiseksemplene fra Asker gjennom Maria og Arne, og det Øystein har sagt, veldig tydelig har vist hvordan man i et arbeid med underveisvurdering kan skape både lærelyst og dybdelæring. At elevene må se sammenhenger, og de må se mening i det de skal lære, at det må stå i en annen større sammenheng, det er også et element ved dybdelæringen. At det har vært vekt på progresjon er jo et vesentlig faktor som Ludvigsen-utvalget pekte veldig tydelig på, og som vi har blitt veldig gode eksempler på her. Og dette rammes jo inn av vurderingen. Og det jeg også synes at disse eksemplene ga praksiseksemplene ga gode eksempler på, er hvordan lærere tenker at vurdering ikke er noe som kommer etter at undervisningen er gjennomført, men vurderingen er faktisk en del av undervisning. Undervisning og vurdering er to sider av samme sak. Og det tror jeg også er etter hvert godt etablert i Askerskolen. Det er veldig, veldig kjekt å møte. Og så nevner Øystein på slutten forskriften, og når jeg selv også har jobbet med dette, så ser jeg at det er av og til kanskje noen begreper som kan være lurt å ha en avklaring omkring. Hvis man går inn i forskningen om vurdering, så snakker man gjerne om feedback, som Øystein sier, om formativ vurdering, man snakker om summativ vurdering. Hvis man går på lovverket, forskrifter og direktoratets sider, så snakker man blant annet om sluttvurdering og underveisvurdering, og som dere veldig godt vet, på grunnskolen er det bare ved utgangen av 10. trinn eller når fag avsluttes på ungdomsskolen at man driver sluttvurdering. Det vi snakker om her er hele veien underveisvurdering, men den kan både ha et summativt element og et formativt element. Og det er jo særlig dette med hvordan underveisvurderingen kan fungere formativt, hvordan den kan skape lærelyst, motivasjon med læring hos eleven, som vi har hatt fokus på i dag. Det er lagt ut noen tips dette, Øystein har lagt noe i chatten som dere eventuelt ser. Vi nærmer oss slutten. Jeg vet ikke om Arne eller Maria har lyst til å knytte noen avsluttende kommentarer til det dere har kommet med, og det Øystein har presentert, om også dere ser noen tydelige sammenhenger her. Jeg gir ordet til Arne først. Jo, gjerne. Nå så er jeg veldig mye rundt
på skoler, som man kaller det nå. Det jo digitale samlinger nå, men jeg har fått vært mye rundt på skoler, det å tenke på det her med planlegging av, av undervisning og planlegging i fag, ikke sant? Og ser jo mer og mer på det der med å øve seg på og bli det å planlegge en metodisk tilnærming i en periode. Ikke bare for at det en god måte å lære det faglige på, men kompetanse noe mer enn det. Ikke sant? Det også en god måte å lære på, og det finner du ofte igjen inn i kompetansemålene, ikke sant? Som kanskje den der, det faglige innholdet versus kompetansen, ikke sant? Den evige tosidigheten der. Men verdien av å øve på det sammen, tror jeg, og her har vi jo spissa det også, det å ha noen gode ideer for en periode fremover til å bli god på, nå skal vi øve på læringspartner, nå skal vi øve på hverandre vurdering, nå skal vi øve på det, det tror jeg nyttig. Så blir aldri perioder helt litt som man har tenkt, eller aldri opplegg, og det sånn, Bjørn, du sa det en gang, læring rotete. Det synes jeg var veldig godt, kort og godt beskrevet, men allikevel så gjør det noe med han hvis han har en sånn tre knagger som han har lyst til å øve litt spesielt på. Så det min kommentar. Tusen takk, Arne. God påminnelse. Og som du peker på, denne, altså, skolefagen eller opplæringen, det vi skal lære, dreier seg både om en innholdskomponent og noen form for metodiske komponenter eller faglige metoder eller læringsstrategier, læringsmessige metoder. Og det henger absolutt sammen. Det er fint at du minner oss på. Marie, har du en avsluttende kommentar, eller vil du peke på noen sammenhenger her? Jeg tenkte veldig mye på det samme som Arne, da, dette her med øvelse. Og så trakk jo både Arne og Øystein fram nå i forhold til å lage en tidsbegrensning. Altså, du lager en setting hvor man skal øve på en spesiell strategi eller metode eller bruk av teknologi som jeg snakket om i sted. Så setter man av en tid, dette skal vi gjøre i denne ene timen, eller dette skal vi gjøre i disse to ukene. Og da skal vi øve på det, og vi skal gjøre det på denne måten, og så skal vi reflektere hva funket, og hva vil jeg ta med meg videre. Det var det jeg tenkte på å bare legge til, da, eller understreke. Takk skal du ha, en viktig understreking, og jeg tror også vi skal minne hverandre på, som ansatte i skolesammenheng, altså både skoleledere og lærere, at også skoleledere og lærere trenger å øve. Altså også lærere må få anledning til å øve. Vi fikk tidligere her i dag et spørsmål om hvordan lager vi sånne nettsteder for elevene. Så må vi også som voksne gi oss selv tid og ro til at vi også trenger å øve på ting. Mm. Har vi nevnt noe om tidligere også, dette med at en stor del av arbeidet i skolen foregår backstage, som vi kaller det. Og der driver også voksne og øver. Så langt sier vi takk for oss.